Det finnes etter hvert mange læringsverktøy som alternativ til den tradisjonelle læreboka. Førsteamanuensis Birger Brevik har tro på Lego Mindstorms. Hvis jeg setter en lavere kloss, så vil ikke den sensoren registrere den, og bare kjøre den videre unna. Altså, når det gjelder læringsverktøy, så jo det... I videregående skole så vil vi ha det knyttet så nært opp til virkeligheten. Men når det kommer til de fagene, elektrofag, automasjon og så videre, så det veldig kostbart utstyr. Og du kan ikke gå inn i en bedrift og prøve å teste det ut der. Og skolen har heller ikke råd til å kjøpe en full fabrikk inn på skolen. Og dermed så kommer det aspektet med simulering av teknologiske arbeidsprosesser inn. En av de større studiene som har gjort på feltet konkluderer med at riktig bruk av digitale læringsressurser har ført til mer motiverende og relevant undervisning. Det nye her jo at det ikke nødvendigvis kun skriftlig materiale, da. At det kan være mer interaktive verktøy og at de fungerer på en litt annen måte enn det skjer mer. Da. Bergem kjenner best til utviklingen innen matematikkfaget. Ja, tre av de digitale læringsverktøyene som nok brukes mest innenfor matematikkfaget, det Kikora og GeoGebra, og så den appsen som heter Dragonbox. Og alle disse er utmerkede verktøy som kan brukes i matematikktimen til aktiviteter knyttet opp mot temaer som aktuelle, som relevante innenfor matematikkfaget. At det visualiseres på denne måten gjør at nok mange elever vil synes det mer spennende enn hvis man bare må sitte og tegne alle grafene selv, da, som man måtte før i tiden, for å si det sånn.